Planlegging av tur. Først vil jeg ta litt om hvordan finne gode turmål. Så hvilke karttjenester jeg liker å bruke for å planlegge turen. Videre litt hvor langt kan man regne med å gå, og hvordan skal du estimere dette. Så litt om vær og forhold, og til slutt hvordan komme opp med gode reserveplaner. Når du kommer til hvordan komme frem til de beste turmålene, så er jeg veldig glad i å bruke Instagram. Hvis jeg ser bilder fra noen som ser ut som har hatt en spennende tur, så sender jeg gjerne en melding, hører litt om hvordan turen er, om det eventuelt vil dele litt om hvor det var, og ha mer informasjon jeg kan bruke til å komme til samme stedet. Eventuelt så vil jeg anbefale å høre med kjentfolk hvis det er et spesielt område man skal til, og hvis du kjenner noen i området, så er det vanvittig smart å høre med de om de har gode turforslag i det området. Det jeg bruker aller mest når du kommer til turplanlegging og finne de gode turmålene, er nok likevel ut.no. Så jeg viser raskt hvordan jeg går frem der for å komme frem til mine turmål. Måten jeg liker å finne frem til turer på er for eksempel hvis jeg har bestemt meg for at jeg skal være i et område, så vil jeg gjerne søke på dette området direkte. Nå befinner jeg meg i regneskarvområdet og vil da søke på det. Og ved å da søke på regneskarvet så får jeg opp en god del forskjellige turforslag. Ofte så går mange av fotturene og skiturene an å kombinere, så jeg trenger ikke være så nøye på at jeg må finne en skitur. Men her kan jeg for eksempel velge Hallingdalsløypa Nord, som er en skitur på 90 km. Og her får jeg altså ut da hvor langt det er, hvor langt den er beregnet at du må bruke på turen. Og jeg kan også gå rett inn i kartet og få rutebeskrivelse over løypa. Dette er en av måtene jeg synes er best å finne frem til turer, gitt at det er en del turforslag i området. Og spesielt i Sør-Norge så vil jeg si at det er mye turer å velge i, og ofte ganske lett å komme frem til gode turmuligheter på denne måten. En annen mulighet kan for eksempel være å bruke utforsk-siden til ut, hvor jeg da kan se på alle typer turer, og jeg kan eventuelt snevre det mer inn til typ helgeturer eller langturer, og da få mer et større område i Norge. Og utifra der eventuelt da måtte reise litt lenger, men jeg kan finne turforslag som jeg kanskje ikke hadde tenkt på fra starten. Det funker også selvfølgelig godt å bare google 3-4 dagers tur. Et annet alternativ kan være å se på folk som arrangerer turer, og rett og slett se på for eksempel dag-for-dag-turen deres, og bare bruke det som et utgangspunkt i sin egen planlegging. Her kan jeg for eksempel anbefale å se på DNT sine turer, og ta det som et utgangspunkt, gitt at du da vil gjennomføre turen på egen hånd. Når du kommer til planlegging i kart, så bruker jeg hovedsak ut.no, men du kan også bruke Norgeskart for eksempel. Nå tenkte jeg vi går litt gjennom hvordan jeg bruker ut.no i planlegging, og denne her er altså en veldig grei måte å planlegge på hvis du for eksempel har noen enkeltting du vil besøke. Du har kanskje sett et fint bilde av et fjell, eller du har sett en del eller hørt om en del av en løype som er fin. Og da kan jeg gjerne gå inn på ut, og så skrur jeg nå på vinteren på vinterturer, og jeg kan også sette på turforslag hvis det er interessant. Og eventuelt vise eller markere DNT-hytter, sånn at jeg har for eksempel et sikkerhetsnett rundt meg med at det er hytter i nærheten. Setter jeg da på vinterturer, så får jeg der hvor det er kvistet, og dette er da avhengig av sesong, så dere må rett og slett søke opp når på året det er kvistet i det området du tenker å gå i. Så for å komme med et eksempel på hvordan jeg da ville gjennomført en tur hvor jeg vil starte på Finse, og så ser jeg for meg at jeg vil ende opp i Ål. Da vil jeg da starte på Finse, som er her, og så vil jeg se på de forskjellige rutevalgene jeg kan bruke av vinterløyper. Da kan jeg enten gå nordlig løype opp her til Geitergytta. Jeg kan gå en mer sydlig løype til Geitergytta, og jeg kan eventuelt gå over her til Raksteindalen. Og hvilke løyper jeg ender opp med å velge, det kan gjerne være basert på om det er noe, om jeg finner noe spesielt som er fint å se på, ene eller det andre, at det ene virker mer spektakulært. Eller skal jeg bare komme meg raskest mulig, så vil jeg gjerne prøve å finne den korteste veien,
og den veien med minst høydemeter. Så hvis du da sier at jeg da går fra Finse til Geiterøyhytta via den nordlige ruten, så vil jeg da følge merket rute her. Den vil også da være kvistet når man begynner å nærme seg vinterferie påske. Videre fra Geiterøyhytta så må jeg da opp til Youngsdalshytta hvis jeg da skal til Ål til slutt. Og da kan jeg enten gå den nordlige ruta via Kongshelleren, eventuelt den sydlige ruten via Raksendalen og opp til Youngsdalshytta. Her går det for eksempel an da å se litt på distanser og igjen høydemeter sånne ting for veivalget. Og dette er nok den måten jeg da vil gå fram, og så til slutt bare jobbe meg helt bort til det som er endemålet. Og dette vil i denne sammenhengen da være Ål som blir endestoppet for turen. Videre er det 2 andre typer kart jeg tenker er relevante å i hvert fall vite om i en sånn planleggingsfase. Og det ene er skredkart, og det andre er snøforholdkart. Hvis vi begynner med skredkart, og i denne workshopen så har jeg tenkt at vi skal ikke gå inn på ferdsel i skredterreng, men jeg ser for meg at det kan være viktig å likevel se på et skredkart for å finne utløpsområdene og unngå disse. Hvis du tenker å gå utenfor DNT-stiene eller vinterløypene deler av turen. Så hvis vi da ser på kartet her ved regneskarvet, så kan jeg da gå inn på geodata til NGI. Dette kommer da til å være linket under, og hvis dere da går inn og trykker og huker da utløpsområder, så vil dere da få opp et kart med et rødt område, som da er områdene man da burde holde seg unna for å da unngå skred hele tiden. Dette er et veldig godt verktøy for å finne trygge veivalg, spesielt hvis det er mye høye fjell i området du planlegger å reise på tur. Til slutt så er det snøkart, og da pleier jeg å bruke det som heter cnorge.no. Her kan du gå inn og huke av på snødybder. Og så kan jeg gå inn igjen på området Ål og regneskarvet, og så ser jeg her cirka hvor mye snø som ligger i området, og om det i det hele tatt er realistisk å kunne gå her på ski. Dette er de kartene jeg mener at alle burde ha litt kjennskap til når det kommer til turplanlegging, og spesielt vinterstid. Det er alltid utfordring å finne ut hvor langt kan du egentlig klare å gå i løpet av en dag. Og her går det i aller hovedsak på erfaring. Du må rett og slett finne ut hvor langt du klarer å gå, og så er det mye lettere å planlegge ut ifra det. Men i hovedsak så er det 2 forskjellige metoder som er vanlig å bruke. Det ene er DNT-timer, og det andre er kilometer. DNT-timer fungerer på den måten at DNT har funnet ut hvor lang tid det tar å gå mellom hyttene, og dette er da ikke basert på kilometer, men også på hvor mange høydemeter sånne ting. En typisk dagsetappe vil jeg si at ligger på 5 timer, så det er nok et godt utgangspunkt. På ut da så kan du trykke på en del av veivalgene mellom hytter, og så få opp hvor mange DNT-timer det tar. Metode nummer 2 er å bruke en kombinasjon av kilometer og høydemeter. Du kan da si at du klarer å gå så mange høydemeter i løpet av en time, og du klarer å gå så mange kilometer i løpet av en time. Jeg vil si at det kan være greit å starte og beregne at du klarer 2 kilometer i timen, kanskje 3, litt avhengig av føre, men typisk planlegge med det, og dette blir da inkludert pauser. På hvor mange høydemeter du kan gå i løpet av en time, så kanskje ta utgangspunkt i 400 meter i timen, og hvis du da har målt opp på kartet, så kan du da si at her er det en bakke på 800 meter, da kommer jeg til å bruke 2 timer kun på å gå opp den distansen, og så i tillegg så kan du måle det til 2 kilometer, da kommer du til å bruke 1 time på den horisontale distansen, og totalt da 3 timer på å tilbakelegge dette. Og ved at du er ute og praktiserer dette her, så vil du få en god tilvenning etter hvert på hvor langt kan du regne med å klare å gå, både vertikalt og horisontalt. Og det vil da være mye enklere å planlegge turer i fremtiden etter du har litt informasjon om hva du har klart å gå tidligere.
Været vinterstid kan endre seg utrolig raskt, og derfor er det helt essensielt at du følger med på værmeldingen nøye opp til avreise. Jeg liker helst å bruke Yr og søke opp enkeltsteder underveis på ruten, så jeg kan for eksempel søke opp Geitergytta, jeg kan søke opp Jungsarhytta, og så kan jeg søke opp Reineskarvet. Da er jeg 3 punkter underveis hvor jeg vet hvordan været er meldt. Grunnen til at jeg for eksempel vil søke opp Reineskarvet er at jeg vil ha et punkt som er høyt og veldig værutsatt, bare for å se om det kommer inn vanvittig mye vind der for eksempel. Jeg pleier også å bruke enkeltsteder og synes egentlig det funker godt, men det er også mange som heller liker å se på værvarselet over et større område og heller da lese tekstvarselet. Men for min del så pleier jeg alltid å søke på enkeltsteder og er egentlig fornøyd med hvordan det funker. Siste delen av planleggingen, det handler om å ha en reserveplan, og det er ekstra viktig vinterstid fordi du kan ha dårlig vær, bli værfast, du kan få mye løssnø som gjør at ikke fremdriften er så stor som du hadde regnet. Og derfor er det viktig å alltid legge opp disse ekstra planene for hvordan du kan stoppe tidligere for eksempel. Det jeg synes er greiest på denne planleggingen her er å gå rett inn i ut, og så ser jeg rett og slett etter mulige veier i nærheten av der jeg skal. Så med dette eksempelet fra Finse til Ål, så ser jeg for eksempel at det går en vei like ved Geitergytta, som jeg da eventuelt kan ta meg ned til. Hvis jeg har passert Geitergytta og kommer meg opp til Jungsarhytta, så kan jeg da for eksempel ta meg ned til Bergsjø, hvor det også går vei. Og her er det da veldig viktig å finne ut om veien rett og slett er vintermåket. Men da legge inn forskjellige avbruddsteder, men jeg er viktig for at turen skal bli vellykket, og at du eventuelt slipper å måtte gå deg ihjel de siste dagene. Ved å planlegge disse alternative rutene, så får du en mye større fleksibilitet i turen, og en mye større trygghet. Dette er da verktøyene jeg bruker for å planlegge en trygg og vellykket tur. Og hvis du ikke har sjekket ut resten av filmene i workshopen, så vil jeg anbefale å ta en titt på de etter det her.